Det fant sikkert dem som hadde det verre, ikke minst hedningene, og alle dem som hadde mistet sine kjære under den fryktelige spanskesyken som herjet byen det året krigen sluttet, og rev med seg barn, fedre, mødre, ofte dem i sin beste alder. Slik begynner Tornedans, siste bind i Stormsind-trilogien min, med handling lagt til Stavanger de første tre tiår av forrige århundre. Bakgrunnsteppet for dette bindet det er den voldsomme krisen som veltet inn over landet etter Første verdenskrig. Det startet ved spanskesyken, en pandemi som tok livet av flere mennesker enn hele Første verdenskrig, og bare i Stavanger så døde over 800 mennesker, ofte unge menn i sin beste alder med barn, og horder av barn ble foreldreløse. Og krisen forsterket seg ytterligere da hermetikken og skipsfarten fikk problemer. Masse folk ble arbeidsløse, og på toppen av det så satt Stortinget ned lønnen til alle arbeidere med 30% for å motvirke inflasjonen. Dermed fikk jo de fleste kjempeproblemer med å betjene gjelden sin, for den var jo akkurat den samme, og dermed velta bankene også. Og i 1923 så var Stavanger Privatbank og Stavanger Handels- og Industribank de første to bankene i landet som ble satt under administrasjon. Og resultatet var at folk tapte halvdelen av sparepengene sine. Der begynner Tornedans. Folk sliter på alle fronter for å overleve, både fattig og rik. I tråd med tematikken så er fortellerstemmen i dette bindet noe mer dempet og nær enn i Himmelhøy for eksempel, som da hadde handlingen sin fra jobbetiden under Første verdenskrig. Og særlig mot slutten, når handlingen samler seg rundt Kirsten og Olav, og det ikke lenger er de ytre fiendene som er de verste, men de indre, de som sjeldent lar seg overvinne. God lesning.